I Studio P3 I dag så skal vi få live musikk, og det av en artist som jeg I alle fall meget glad I. Aurora, velkommen hit! Takk. Hvordan går det med deg I dag? Det går dritfint. Ja? I dag en dritbra dag. Hvorfor? Det bare det. Av og til våkner man, eller stort sett våkner man jo helt sånn nøytral, og det helt greit. Man kan ikke kreve noe mer av livet enn det. Men I dag våknet jeg og var dritbra. Det en deilig følelse. Ja. Du ser dritbra ut også. Nate, kanskje du Jo, hun har forklare? på seg en fantastisk blå kjole, lyseblå faktisk, med et fint belte rundt, med sånn lange slør som henger fra arm. Å, herregud. Sånn en alvekjole for sånn middelalderen kjole. Det sykt. Og den så deg også. Det sånn, hvis noen hadde Veldig sett deg. for dere en Aurora-kjole, da akkurat sånn det ser ut. Og så har du også sånne her gull diamanter på en måte ytterst I øyekroken. Det Veldig limt, fint. det limt, ikke sant? Ja, med superlim faktisk, så de faller ikke av. Wow! Oi, vondt å ta av. Ja. Føltes det like smart nå som det var rett før du gjorde det? Ikke I sted når jeg limte min egen fing nesten fast til superlimen, men det verdt det. Den tryggheten man får. Men da vet du at du kan slå deg løs etterpå når du spiller livemusikk uten at jeg skal dette av. Ja, det det. Ja, Livsviktig. det liker jeg veldig godt. Livsviktig. Men det jo en liten stund siden vi har pratet med deg nå, Aurora. Forrige gang var du I Bergen. Vi pratet med deg over Zoom. Og det var liksom litt sånn I peak pandemien. Ja. Hvordan det med deg nå at ting åpner opp igjen, og du kan begynne å kanskje spille litt live igjen og sånt? Nei, jeg føler jeg den eneste artisten som ikke savner å spille live. Jeg liker det veldig godt når jeg på scenen. Det veldig koselig. Det veldig vakker ting. Musikk blir jo vakrere når du ser mennesker som opplever musikk rett foran deg, så de gir jo alt mer verdi på en måte, og det jo veldig kult, som alkemi. Men jeg liker veldig godt å gjøre andre ting også. Jeg liker alt, hva nå enn det jeg må gjøre. Så jeg både redd og excited over at verden åpner igjen. Det jo grusomt også. Ja, grusomt, eller, fordi... det jo ekstremt også. Verden jo ekstrem, og var veldig ekstrem før vi ble stengt inne. Og det var jo ekstremt. Men ja, så jeg sånn ambivalent. Jeg tror det kommer til å bli litt skummelt. Og litt godt. Men det kanskje, når man lever I det så føles det jo veldig normalt, men når man tenker gjennom det sånn, hvordan man kommer til å fortelle det til kidsa sine for eksempel da, ja, bare alt stengte ned og vi måtte sitte hjemme, og så plutselig åpne alt opp igjen, og da var folk, det var som man vant til å se folk liksom. Det jo det som du sier, jeg det tror mange ekstremt. med angst synes det kan bli veldig tøft fremover, men vi må bare vite at man blir jo vant til det også etter hvert. Men ja, det blir en rar tid for mange, tror jeg. Men så mennesker veldig tilpasningsdyktige. Vi det, og det blir bra også. Ja, Men jeg føler med alle som synes det blir litt vanskelig Det blir bra, sender dere absolutt. ekstra kjærlighet. Ja. Mwah. Ja, absolutt, absolutt. Du har I løpet av pandemien da, hatt stor suksess med låta Runaway, som plutselig tok av på TikTok. Ja. Ja, sant det. Har du glemt det? Ja. Og nå du ute med låta Cure for Me. Den vi nødt til å prate mer om I Studio P3, men først så hører vi denne låta her. I Studio P3 I dag så det live musikk, og det får vi fra Aurora. Og etter suksessen du hadde med Runaway, hvordan var det da å gi ut noe nytt igjen da? Nei, helt vanlig. Eller? Tenkte du var ikke jo- over det? Nei, men jeg skjønner ikke hvorfor man skal gjøre det. Man gir jo ikke ut, eller jeg gir jo ikke ut musikk med noe håp eller forventning av hva det skal bli utenfor det de allerede når jeg har laget det. For noen hadde jo man kanskje tenkt sånn, ok, når en låt liksom trender på TikTok og blir liksom stor på Spotify, så åpner det opp for et større publikum da. Men det tenkte ikke du på sånn måte? Nei, det jo gøy, men mer som en sånn at det absurd. Det må være med et slags spill når en låt går viralt. Jeg vet ikke hva jeg synes om det. Jeg synes ikke det særdeles gøy heller. Det både spennende, men også veldig absurd, og jeg klarer ikke helt å forholde meg til. Jeg forstår ikke hva. Sant? Det for abstrakt for hjernen å forstå. Så jeg bruker ikke så mye tid på å tenke på det, men det kommer også mye jobbing. Men hvordan var det da å komme ut med en ny låt, Cure for Me, som litt mer dansbar, kanskje?
Ja. Og som har en ganske sterk bådskap egentlig. Hva inspirerte den låta? Bådskap, det var fint. Nei, jeg tenkte mye på, det var en sånn dag der man sitter hjemme og litt frustrert på verden, sånn som man nesten hver dag. Det alltid noe å frustrere seg over. Iblant alt det nydelige, selvfølgelig. Men nei, jeg tenkte på det med mennesker og det som godt I jorden. Kjærlighet en ting jeg kom frem til en av de få bare rent fantastiske, gode tingene vi har, som bare godt. Og så det så absurd at vi gang på gang skal kjempe imot retten til å elske, som en av de viktigste menneskerettighetene, synes jeg da, å elske og bli elsket, det så vakkert. Og så søkte jeg opp hvor det var fortsatt lov å gjøre conversion-terapi. Altså homoterapi, som det har vært snakk om masse I Norge. Ja, og nå det jo valg snart, så stem. Og det kanskje fint å legge merke til de partiene som engasjerer seg I nettopp det, og gjøre det forbudt. For noen har ikke sagt noe om det, og noen har en veldig klar intensjon om å gjøre det ulovlig, som veldig bra. Det jo helt absurd at det lov noe sted, og ja, det handler om at vi trenger ingen kur for den vi og det gjelder til alle typer ting vi får kritikk for, eller blir mobbet for her I samfunnet, det så mangt. Så det på en måte en sang til alle de som vil møte hat da, med bare det å vise at vi feirer oss selv og den vi Jeg skriver mye om det da, men jeg blir aldri ferdig. Nei, det skjønner jeg fint. Altså, det jo ganske viktig og liksom tung tematikk da, egentlig. Men så har du jo lydlagt det på en veldig gøyal og liksom, glad måte. Hvorfor valgte du å gjøre det på den måten? For det jo også en litt ny sound for deg. Ja, det veldig nytt. Og den veldig lite representativ til platelyden. Ja. Som også gøy, for det gøy å forvirre folk. Men nei, jeg vet ikke. I hodet mitt så ligger sorg og latter veldig nært. Og det gjør jo det for oss alle. Når har dere vært så lei dere, eller så tragisk at dere endte opp med noe som var så tragisk at dere må bare le av situasjonen og dere selv. Det litt sånn jeg føler at det så tragisk at vi I det hele tatt fortsatt må kjempe for så mye ting. Retten til å leve og ha respekt. At man må bare le av det nesten. Eller sånn, jeg vet ikke. Og så føler jeg at den beste måten å oppnå fred og ikke møte hat med hat, det har jo vist seg gang på gang ikke så bra. Nei, ikke så lurt. Det funker så ganske jeg dårlig. følger jo bare den statistikken og håper på det beste. Det synes jeg en god strategi. Ja. Absolutt. Vi skal få den låta live I dag, I tillegg til en cover for deg, Aurora. Hvilken låt det du har valgt å covere? Jeg har valgt å covere den Rasputin. Ja! Rasputin. Han var en spennende kar. Han var en kjempespennende kar, og det var gøy å synge om han. Han kan jeg ingenting om. Nei, jeg så at du googlet litt. Jeg måtte google seg, fordi jeg var sånn der, jeg hørte det på teksten på selve låta. Jeg var sånn der, he was Russia's greatest lover. Jeg var sånn, hva han karen der? Så søker jeg, det første som kommer på Wikipedia russisk mystiker. Jeg sånn, kan du få tittelen mystiker? Ikke det spennende? Du skjønner det? Så jeg var sånn, ja, det perfekt. Og Russia's greatest love machine. Helt nydelig. Ja, for en titel. Så jeg tenkte sånn, det må jeg synge om. Så det var den sangen jeg connected mest med. Av alle sanger I hele verden. Av alle. Og for alltid I all tid og evig. Da gleder vi oss ekstra til å høre den. Vi skal altså få livemusikk fra Aurora veldig snart I Studio P3. Sigrid på P3. Det der var låta henne som heter Mirror. Og nå kan du gjøre deg klar for livemusikk her hos oss. For Aurora på besøk hos oss og har gjort seg klar for å gjøre hennes egen Cure for Me. Du klar, Nate? Jeg klar. Jeg håper du som hører på nå også klar. Gjør deg klar for å sende oss dine umiddelbare reaksjoner. Ja, P3-snappen åpen hvis du har tanker om det du hører nå. Aurora, take it away når du klar. I run from the liars, the fuel on the fire. I know I created myself. I know I can't fight the sad days and bad nights, but I never asked for your help. You got
share in the love. The glorious teachers are no use for creatures who knows how to play with the gods. You got nerves, but they never show unless they hurt. So you blame it all on my love. The moving heart I got, but I don't need a care for me. I don't need it. No, I don't need a care for me. I don't need it. No, I don't need a care for I don't need it. No, I don't need a care for I don't need it. Please, no care for me. Please, no care for me, care for me, care for me, care for me. Please, no care for me, care for me, care for me. Please, no care for me, care for me, care for me. And you need to know I don't need it, and you should know I don't need a care for. And you need to know I don't need it, and you should know I don't need a care for me. I don't need it. No, I don't need a care for me. I don't need it. No, I don't need a care for me. Tusen takk til Aurora for livemusikk. Den versjonen der av Cure for Me var magisk. Den var faktisk helt vill. Vi fikk en snap inn her fra Containervega som var herlig akustisk versjon, nydelig stemme, deilig gitarspilling og koring. 10 av 10 fremføring. Nydelig, jeg er så enig med deg, Vegard. Og heldigvis skal vi få enda mer livemusikk fra Aurora, som er på besøk hos oss. Hennes versjon av Bonnie M sin Rasputin, for får vi rett etter Pink Pink, Willow Sage Heart og Cover Me in Sunshine. Har vi hørt her i studio, Peter, hvor vi har Aurora på besøk, og hun spiller live for oss. Ja, vi hørte akkurat hennes Cure for Me, og som Tonje sa her, det var så nydelig. Stemmen, artisten og budskapet. Jeg elsker det! Aurora er en legende. Det er så sant. Det er så sant. Og vi er ikke ferdig med å få livemusikk fra henne heller. Nei, vi skal få et cover fra Aurora og låta hun har valgt å covere, det er Bonnie M sin Rasputin. Jeg er så spent deg nå. Jeg lurer på, hva er det Aurora kommer til å gjøre nå? Ja, det lurer jeg på. Aurora, når du er klar, take it away. There lived a man in Russia long ago. He was big and strong, in his eyes a seeming glow. Most people looked with terror and with fear, but to Moscow chicks he was such a lovely dear. He could preach the Bible like a preacher, full of ecstasy and fire. But he also was the kind of teacher women will desire. Ra-ra, Rasputin, lover of the Russian queen. There was a cat that really was gone. Ra-ra, Rasputin, Russia's greatest love machine. It was a shame how he carried on. This man just gotta go, declared his enemies. But the ladies begged, don't you try to do it, please. No doubt this Rasputin
had lots of hidden charms, though he was a brute. They just fell into his arms. For the queen, he was no wheeler dealer, though she'd heard the things he'd done. She believed he was a holy healer who would heal her son. Ra-ra, Rasputin, lover of the Russian queen. There was a cat that really was gone. Ra-ra, Rasputin, Russia's greatest love machine. It was a shame how he carried on. Rasputin, lover of the Russian queen. It was a shame how he carried on. Wow, for en versjon! Hvem hun da? Vi vet jo godt hvem hun da bare herregud. Ja, det Aurora som har coveret Bonham sin Rasputin på helt nydelig vis, på en måte så bare Aurora kan gjøre, føler jeg. Ja, og som Stein sier her på Snapchat, ble jo nesten høytidelig stemning her nå med den coveren der. Love it! Vet du hva han tørte å påstå også? Bedre enn original. Ja. Ja. Det bare fortsetter å komme med reaksjoner. P3-snappen åpen. Det samme tekstmeldingboksen. Det 1987 med kode P3 som gjelder der. Aurora skal komme tilbake rundt bordet her, så vi skal få videreført alle meldingene vi får inn til, og ikke minst like litt med henne. Slipper ikke unna Studio P3, selv om du Aurora. Så slipper du ikke unna. Ja, sant. Det skjer noe etter P3-nyheter. Ja, det må på deg også. Men først nå så skal vi til Handemyen. Vi har hørt livemusikk fra Aurora i dag, og fy fader så fint det har vært, både å høre Cure for Me og Rasputin i en litt annen drakt. Ja. Synes du det var gøy å gjøre det selv? Ja, det var veldig gøy. Jeg tror kanskje min favoritt var din egen, for den var litt mer sånn jazzy vibes. Ja, jeg veldig glad i Bossa Nova og Brasil, som også der homoterapi et veldig stort problem. Ja. Jeg følte det var fint å dedikere denne versjonen til søren. Okay. Det gjennomtenkt, ass. Ja. Jeg satt og bare tenkte, shit, that's deeper than I thought. Men utrolig fint. Ja, virkelig veldig, veldig fint. Du som hører på P3 kan ganske snart se og høre det igjen inne på P3.no. Men vi har deg her litt grann til, Aurora. For vi liker å leke litt med folk vi innom. Oi, gøy. Ja, du slipper ikke unna uten å ha en liten lek. Og vi har sett at du har vært litt busy i sommer på TikTok med noen covere. Ja, jeg har prøvd. Ja. The winner takes it all. The loser standing small. Du har vært litt på coverbølgen på TikTok. Har også gjort en Elton John cover. I hope you don't mind. I hope you don't mind that I put down in words. Det så fint. How wonderful life is when you're in the world. Jeg blir rørt. Men det ikke det det skal handle om nå. Vi vil rett og slett høre hvor god du til å kjenne igjen andre covers av andre artister. Oi, ok. Jeg veldig dårlig til å vite noe. Jeg vet veldig lite om musikk. Da det enda gøyere. Så det ingen
ingen vondt med. Nei. Nei. Ingen blir fornærmet. For jeg ikke tenk på beundrer det. veldig mange. Bare at jeg er dårlig til å høre på musikk. Men vi får høre da. Beklager til alle. Ja, for da går vi gjennom noen livespillinger vi har hatt her i Studio P3 tidligere. Så gøy. Og så ser vi om du kjenner igjen låta Ok. og artisten som gjør coveret. Ok? Ok. Først ut her. Det er Iris. Og den tok du med en gang. Ja, men hun er jo nydelig. Hun er en av mine beste venner. Som gjør ja, Kiss Me More, sant? Ja. Av Doja Cat. Ja. Stemmer. Den tok du med en gang. Hun sa ett ord over. Det er Iris. Ja. Og blinka ikke engang. Ja, men Den Iris. har jeg. Jeg kjenner alltid igjen Iris. Nydelig. Skal vi ta neste? Ja. Ok. Girl in Red. Ja. Som gjør en låt som heter Save Your Tears. Ja, veldig Ja. bra. The Weeknd har den Ja. originalt, men den høres ut som en Girl in Red-låt til det Ja, fantastisk. coveret der. Ja. Og jeg elsker Hun ble henne. superrocka der, så ja, man skulle tro det var Girl Red Ja. låt, faktisk. Ja, hun er også nydelig. Et nydelig vesen. Jeg føler liksom du og hun er begge to norske artister som er liksom på den internasjonale bølgen nå. Blir hun ofte nevnt når du liksom er internasjonalt og gjør intervjuer og sånn? Ja, Ja? jeg blir ofte spurt om jeg liker Girl in Red. Flere betydninger. Double entendre. Og det gjør jeg jo. Men ja, nei, jeg elsker hun. Hun er Ja. helt nydelig. Jeg har ikke hilst på henne i person ennå, men vi skal det. Det er vårt mål. Vårt felles mål. Ja, Må få til. det må vi få til. Ok, skal vi ta neste? Ja. Når jeg kommer hjem og du ikke er her. Jeg kan lyge og si jeg liker Han har det som liker både det fornavn og etternavn på samme bokstav. Nei. Men han, Jeg tenker å prøve å hente hint. men han har liksom for bokstaven Å ja, i er det etternavnet. min labelmate? Er det Sondre Ja. Justa? Ja. Ja, Sondre Justa. Det var et fint ord. Labelmate. My labelmate. Ja, han er noe nydelig. Det er så mange. Hører du hva låt det? hvis du ber meg. Jo, Billie Eilish sin Ja. låt. Eller Finje sin låt. Nei, ja, det er Eller deres. Ja, deres. Nei. Men jeg hørte i hvert fall hvem originalen var. Det er When the Party's Over, men denne her er jo på nordnorsk, da. Så den er blitt gjort veldig annerledes. Jeg gir deg 1 poeng der, Aurora. Takk, du er Ja. veldig snill. Hun er den snille dommeren også. Jeg hadde gitt et poeng der. Skal vi ta siste? I can't imagine how it Det her er skål. Ja! is forbidden from Sammen på volley. Ja! Har du fått med deg hennes versjon av Exist for Love? Ja, jeg har det. Hun gjorde det så fint. Det er jo så mange vakre folk det er i dette landet her. Nydelig. Hun også er fantastisk. Ja, virkelig. Ja. Jeg må si at selv om du kom med en disclaimer om at du ikke fikk til du skulle få til så mange, så har jo du fått nesten heil full potte på denne coverquizen. Altså. Men- Men Hurra. jeg glemte at det var alle mine. Det er jo vennene. It's my friends. It's my friends. Jeg hører ikke på musikk, med mindre det er vennene mine. Da hører jeg Ja, men faktisk da på. hører jeg på alt og kjøper all musikken deres på iTunes. Men det er veldig bra, veldig støttende venn. Ja, men det må man. Tusen takk for at du kom i dag, Aurora. Takk for meg.